får med seg Bakke Gaustad fremover, som spiller på akkurat riktig tidspunkt til Sæter, som setter inn I mål. Og da skal det... Kjemlegge, og det en nydelig scoring av Sæter! 2-0 til Nardo, alene med keeper her, kan bli nummer 3. Og Sæter sikkert! Ole Kristian Sæter! Kjemlegge inn her, kjempe scoring av Sæter! Og det...